Det er viktig at dere lager minst fire figurer. For ellers er det vanskelig å se dem. Jeg og en som heter Gro Anette Ludvigsen, som er en kollega av meg. Vi har da måtte lage det som vi kaller Engelblotten-modellen. Og har lagt opp faget slik vi mener er mest hensiktsmessig. Få på plass alt verktøyet så tidlig som mulig, og så jobbe med problemløsning over tid. Den jobber vi etter nå, på 8. og 9. 10. trinn er ikke så mye inne i det nå. Det er rett og slett fordi at det er en treårig modell, og det innebærer at man må jobbe tre år. Man kan ikke bare hoppe rett i den. Jeg hadde lagd da veldig mye undervisningsvideoer, og det har fungert veldig bra, for at hver enkelt elev kan jo da forsere, altså se flere videoer. Noen da som forstår det meste kan bare egentlig fortsette å lære seg mer. Men så har jeg utviklet en hel rekke læremidler, og en del av de har jeg jo brukt aktivt med elevene. Det er noen spill og sånn kortspill og sånne ting som vi bruker i timen når jeg mener det er hensiktsmessig. Det er mye diskusjon på Facebook nå i forhold til de mener at skolen vår, ikke sant, høy utdannelse hos foreldrene, et rolig miljø med ikke så mange fremmedspråklige, de mener at det er, og barneskolene da har mye æren for at det har gått sånn. Men det må sies at vi ser for eksempel at det er mange flere elever som allerede etter 8. klasse er modne for å ta videregående. Derfor er jeg veldig stolt og litt sånn sint på de som tror at dette her er bare genier i utgangspunktet. For det er en jobb som må gjøres med dem.